Hei, og velkommen til søkerveiledning for Utforsk. I denne videoen skal vi snakke om målene for programmet. Det utviklet et målhierarki for Utforsk-programmet. Det overordnede målet å styrke høyere utdanning for en bærekraftig framtid. Dette målet skal nås gjennom å styrke internasjonale partnerskap mellom høyere utdanningsinstitusjoner i Norge og partnerlandene, innen områder der vi har felles interesser. Samt? Og øke kvalitet og relevans i studieprogrammene ved de deltagende institusjonene. Målhierarkiet skal ses i sammenheng med endringsteorien for Utforsk, som dere finner i programdokumentet på våre nettsider. Endringsteorien skisserer ulike dimensjoner der vi ønsker at programmet skal gi effekt, som kvalitet og relevans i høyere utdanning og bærekraftig utvikling. Den definerer også ulike målgrupper som relevante. Når dere skal designe prosjektet, det viktig å huske på at det skal være relevant for programmets mål. Men det også viktig at prosjektet utformet med utgangspunkt i de behovene dere har, både hos søkerinstitusjon og hos de ulike partnerne. Prosjektmål, forventede resultater og aktiviteter bør designes basert på felles identifiserte utfordringer og muligheter. Som dere ser i figuren, det satt opp to effektmål. Også kalt outcomes. Under hver av disse det flere resultatmål, som vi kaller for outputs. Det en logisk sammenheng mellom målene på de ulike nivåene i hierarkiet. For eksempel vil gjensidig studentmobilitet og utvikling av felles utdanningsaktiviteter, som dere ser to av resultatmålene, bidra til at det internasjonale partnerskapet blir styrket. Altså, outputs leder til outcome. For at en søknad skal vurderes som relevant, bør prosjektets mål være relevant for begge effektmålene. Det ikke meningen at hvert enkelt prosjekt skal ha som mål å oppnå alle resultatmålene som inkludert i hierarkiet, men at man skal identifisere de resultatmålene som mest relevant for å imøtekomme utfordringer og muligheter som identifisert i behovsanalysen i søknaden. For det første effektmålet, altså styrke det internasjonale partnerskap, følgende resultatmål inkludert. Gjensidig studentutveksling som del av institusjonelt samarbeid. Felles utdanningsaktiviteter som integrert i studieprogrammene som tilbys ved partnerinstitusjonene. Felles arenaer for kunnskapsutvikling og deling, og synergier med EUs programmer for utdanning og forskning. Dette med andre ord resultater av prosjektene, som vi mener vil være relevante for å oppnå styrkede partnerskap. For det andre effektmålet, altså økt kvalitet og relevans i studieprogrammene, følgende resultatmål inkludert. Integrering av høyere utdanning og forskning. Strukturer for gjensidig kunnskapsutvikling og deling mellom akademia og ikke-akademiske partnere. Studenters deltakelse i et internasjonalt læringsmiljø. Fellesutviklede kurs og programmer og undervisningsformer som fremmer relevant kunnskap og kompetanse for implementering av Agenda 2030, altså bærekraftsmålene, samt innovative og kunnskapsbaserte undervisnings- og vurderingsformer. Dette med andre ord resultater av prosjektene vi mener vil være relevante for å øke kvalitet og relevans i studieprogrammene. Når dere skal utforme søknaden, bør dere ha målene for Utforsk-programmet klart for dere. Tenk gjennom hva dere vil prosjektet skal lede til, og sjekk at dette samstemmer med målene for Utforsk. Tenk på hva dere skal gjøre i prosjektet, hvorfor dere gjør det, hvordan det skal gjøres, og med hvilke ressurser. Det bør være en sammenheng mellom behovsanalysen og prosjektmålene, og mellom arbeidsplan, milepæler og budsjett. Det bør være en gjensidig forpliktelse og interesse fra alle samarbeidspartnere, og en plan for hvordan prosjektene skal videreføres og deles. I videomodul 3 går vi nærmere inn i vurderingskriteriene.
Da gjenstår det bare å ønske lykke til med søknadsskrivingen. Vi anbefaler at dere ser gjennom alle videomodulene og gjør dere kjent med de relevante dokumentene på programsidene for Utforsk. Her vil dere også finne ofte stilte spørsmål og svar. Disse vil bli oppdatert fortløpende. Om dere har spørsmål, kan dere også kontakte oss på utforsk@hkdir.no.